Hallo alle sammen, og velkommen til Tors plenklipperblogg. Ja, i dag skal vi gå over min gamle, flotte plenklipper. Neida, det var bare tull. Det selvsagt Tor og Kevins gærne serie, fordi at han har med Kevin, så da blir det gærne serie. Men ja, nå har jeg klargjort plenklipperen min i dag, fordi det står så mye gammelt gras. Dette her tenkte jeg skulle klippe ned, og så skal vi kjøre alt opp til Kevin, og så skal vi tippe det inn i Stohass. Det Kevin! Du gæren, ikke jeg? Nei, det du som gæren! Jeg hørte den der i veien, da. Du, ta Torin av, fordømt det der! Ta Torin av! Nei! Jo, dette der ser ut som noe vrengt nå. Lukt på den. Nei! Lukta gammel huggesveite. Æsj! Høy, kjenner jeg på stanken helt hit. Hvor har du vært å kjøpte så mye hundemjøl før, da? Hvorfor det? Ja. Nei, jeg tenkte å lage en middag til meg selv. Nei, jeg skal ha høne. Skal du ha høne, du? Ja, jeg har fått den av Roger. Du har fått den av Roger, du, ja. Ja. Ja, det kan jeg tenke meg at han sendte høne oppover til deg. Ja, det gjorde han. Ja, men det er nice. Har du fått høne? Nei. Eller venter du på deg? Jeg venter på høne. Venter du på høne? Skal jeg bli med deg opp med traktoren min i dag, da, og lese tål? Det må du faktisk. Faktisk. Ja, vel, ja. Hvordan går det med dine kura? Nei, vent. Adabadabuse! Tenk på det! Det er jagger sjeldent begivenhet at en Kevin får dyr før meg. Nei, det skjer hver gang. Nei, nå steder er det mekk og ah, ogger, porten min! Da. Nei! Det er ikke stor synd i der enda, Kevin. Åja, hihihi! Bare to biler! Ja, det har du. Glem det. Og så holdt jeg på å sette fyr på hele kåken min, da. Inni her? Nei, garasjen. Jeg har fyret av jøvnen inn i der i dag, og så skulle jeg ha ny bensin på plenklipperen, så ser du hvor jeg står her. Det holdt på å gå galt, da. Ja, du må jo ta opp spillet, Thor, gærning. Du, brenn opp dressen din! Flette! Ja. Dø! Ja, da drar jeg til meg selv, jeg. Vent på meg, jeg skal bare ordne plassen min. Ikke skal jeg vente sånne gamle... Du har palmet ut denne fordømte snøfresminuten, du da! Nei, vet du... Hvorfor det? Hvorfor? Jeg skulle kjøre casen din da, den satt jo på. Du har rotet med casen min! Ja, jeg brukte den da, vet du, til å lese kunstgjøsel hos deg siste gang. Med det... Kom da, skru den. Ja, jeg skal rygge ut, skal ha poken min. Ja, bra. Sånn. Har du hatt godt grinnet min i dag, da? Hatt av Trina? Nei. Ja, når du kom opp. Nei. Jeg er flate. Du er litt av en type, ass. Nei, jeg er faktisk veldig realistisk av meg. Sånn, nå kommer jeg inn i jobber. Ikke jeg. Ja. Så du bare på butikken tidlig om morgenen og hentet hønemjøl, du, da. Ja, har ikke du liksom. Nei. Det er dårlig. Jeg driver fortsatt å vente på han der general Nissen som skulle komme og grave av høne... Nei, griseplasset med, da. Ja, han, ja. Men, det ser ikke ut som dukker opp. Nei, så dårlig ut. Fy flate, det grasjordet mitt er svært, altså. Ja, hva flate, se på den flekken der borte i fjellsida. Hæ? Graset ditt, flekk i fjellsida. Flekk i fjellsida, du. Du er flekk i fjellsida, du. Nei! Ja, det er det. Du er flekk i flekkefjord, du. Hvorfor kjører du her? Skal hjem til høna mi, ja, da. Ja! Du tok den bratteste vegen, du, da. Ja, det er meningen, da. Og du kommer til å tryne i bakken. Nei. Ja. Steinhull! Ja, sånn, det var den Audien. Fy flate, du ødela bilen din. Jeg var ikke nær noen ting. Du kjørte i stein med såg. Nei, jeg var ikke nær steinen. Åh, Kevin. Du er blind, ass. Du er på opptak. Ja, men det var ikke nær stein. Jeg ser jo hva jeg ser selv. Ja, du ser det du vil, så du. Nei. Jo. Tenk på å ikke lage bru over der. Nei! Sånn, ja! Du er like gæren i dag som du var på dagens episode som har kommet i dag, du! Så her, ja! Kevin! Ikke rygg da, din gamle skorsteinsmus! Jeg må jo rygge for å komme opp! Hegge! Thor!
Sånn, vær så god. Hva er det du driver med? Jeg hjelper deg da, din gang. Nei, du ødelegger livet mitt. Hvorfor kaller du meg for henger? Se, du er noen henger her. Du! Nei, to! Slutt! Ja, men nå kjenner du pakken din. Hjelp, jeg kommer til å bli skadet. Ja, men du er jo fra før, så det går veldig bra. Du er miljøskadet, ikke jeg. Sånn, det er jo søna. Så, du skal inn der. Så vi er her, Tor, igjen! Åh, jeg er så morsom i dag. Nei, ikke ned med lemmen likevel. Ja, men, skal vi... jeg kan ikke stå i skrådningkanten og lese. Jo da, det kan du. Du er så gæren! Sånn. Sånn. Få tålstropp. Skranglemus. Du skranglemus, du. Fløtte, jeg ser. Ja. Se der, jeg er rett i hølet. Sånn. Sekkene ja. Skal stå bak her. Du sa jeg skulle fore, du da, din gamle... Ja, ikke nå. Snerk. Ikke kjør her. Hvor skal jeg kjøre den da, da? Bak hengeren. Nei, men jeg kan ikke kjøre bak i der. Jo, så tar du maten fra meg. Åja, nei, jeg kan ikke begynne å fore enda når det ikke er dyr der. Nei. Ja, men det blir jo ikke foring. Oh! Jævlig sekk. Senk du ned på gulvet. Har du gulv? Ja, utegulv. Parket. Ja, det har vi her. Yeah! Tving! Nei, Thomas! Nei, bak her, her. Du som drev og sa... Ja, jøs, sjå på bakken din da, din... ...gærning. Hvem er som har gravd hønemjølvegen din? Det er han som du har bestilt til å komme opp til grisen din. Ja, hvis han ikke er blaget til en griseplass hos meg, så banker hun. Ikke sett sekken din, hellinga! Sekken! Du er vel glad du for at de kommer og hjelper deg i dag? Kjører traktor? Er jeg glad for den der terroristen? Nei. Du er terrorist, du, din gamle... Ja. Ja, nei. Skorsteinsknut. Nei. Du er sekker! Vi må jo ønske folk å komme ut av. Ja, det må vi det. Det må vi virkelig, vi har jo glemt all tiden vi var i med da, når vi satt og spilte inn det som skulle komme i desember. Så sist gang vi spilte inn, så fant vi ut at vi skulle finne ut hvor vi var inn da. Da fant vi ut at vi er langt over nyttår, ja. Eller ikke langt over nyttår da. Rett på nyår. Ja, det er riktig. Var det ikke sånn da? Jeg tror, det var ikke forrige episode, tror jeg var 29. desember. Ja, jeg tror det. Så da, ifra en veldig treig gjeng, altså med om Kenneth, ja. Så kan vi si god jul og godt nyttår på etterkant. Yes, det trenger jeg. Så, her nå skal jeg vise deg mer proft enn dette der du drar hvor mas og mat jeg skal gjøre. Ja, men jeg sa jo selv at jeg begynte i veggen her, men du bare, nei. Hva er det du driver på med? Jeg må kjøre rundt disse her slags buskevekst der inne. Du har jo krøllete busker og rette busker og små busker og planter og hønehus og... Og så har du gærning som springer rundt traktoren min. Ikke meg. Kjell. Nei. Pass på sekken. Sånn, vet du. Ikke driv og tull. Hva mener du? Hvor du skal fore meg oppi her da? Jeg skal kjøpe sånn der sjefer, tenker jeg. Ja, kjøpe sjefer før du tar poenget. Åh, du lukter bomull. Du lukter bomull! Du dreier meg nå. Nei, jeg bare lo at du sa at det var det. Vi må ned om kua mi. Hva skal der da? Se på kua. Stein! Åh, er han her? Jeg holdt på å treffe Stein. Oi. Gjern, det er Kevin. Ikke. Det går fort, dette. Jeg glemmer aldri siste gang du kom ned her med øynene din og hagla. Hahaha! Hadde du godt av det? Nei. Du spiller flate! Kevin! Hihihi, driver meg! Hengen din! Lemmen min! Ikke prate om det! Traktoren min! Gjerne, ass. Din utedass. Ja, det er min ferdig krykk om kjører. Har du lovekyr i dag, Mark? Ja, det var helt sikkert. Alt var fint her da. Nei, faktisk ikke. Du, bunta din har døttet ned.
Hæ? Bunta din har døtt ned. Æsj. Jo, tulla. Kevin, dørhøl. Hvis du dørhøl det. Nei. Ja, hvor skal du hente det sjeferen i dag, da? Ja, får jeg hente nå. Du, skal man, kan du ikke ta bilen min, da? For da kan maka på. Sitte på. Sitte på her og du? Nei, det kan jeg vel ikke. Jo, det kan jeg vel. Du, hvorfor har du villmarkspanel i bilen din? Villmarkspanel? Åh, det er ikke det. Hva er det på da? Pyntelist. Pyntelist. Så der, ja, du hengte fast hengeren i togbeskiden, du da. Nei. Dårlig sjåfør. Ok, Tor, nå. Nå skal du være kartleser. Ok, da må du vente litt. Hvor er butikken? Skal vi se, du må nedover her. Ja, høyre. Nedover, ja. Dette er venstre! Ja, jeg må svinge ordentlig, jeg henger. Og så skal du bare følge vegen rett frem. Ikke svinge til noen innkjøringer i det hele taket. Wow, ok. Ja, men da gasser vi på da. Full gass. Fordi nå kommer du straight down in the town, man. Ok. Ikke kjør på bilen. Den kjører på en der gærnes kokohuer, ass. Da søren. Jeg har gått på kjøreskola til Kevin. Nei. Jo. Og så er da jeg har sett at kjøretøysbutikken er høyre hånd. Kevin, er du driv med for noe? Nei, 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 hakke lenger ned. Du gær. Her. Sier høyre hånd, ikke? Her, her, her. Her skal jeg gå inn og snakke med den da. Åh, parkeringsplass, oh yeah. Skal jeg parkere for å si det sånn? Du gæren, ass. Sjekk på tullehøl da, Kevin. Du parkert ikke parkeringsplassen. Jeg henger ikke på, så jeg må jo stå nei, sånn. Nei, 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 nei. Det er verst jeg vet når folk gjør sånn. Jeg henger. Jeg henger, jeg må gjøre visitor det. Visitor parking. Ja, ja, da skal jeg gå inn, jeg. Ja, jeg går og ser på toget. Gjør det. Folkens, må jo se oss når han der busemann der har fått kjøpt et eller annet rart. Kjøpte gæren maskin, du da. Stopp maskina di! Det ble ikke noe sjaffer, det ble... Hæ? Stoppen? Åja, det ble Kubota! Kubota! Ja, det skal bli morsomt å se du kjører denne her. Ja! Og du kjente å velte 100 turer på turopat. Å nei, ingen tur. Nei! Jeg skal ikke kjøre bil! Hjelp! Sitt i baksettet! Sånn. Herregud. Se på oss to, den gule nisserunde bilen vi har. Nei, jeg vet det. Sånn, ja. Det er viktig å få bolka den bakfangeren på den bilen der. Bakken her! Å, herregud. Skal du til venstre? Oi, se på byen! Nei, jeg vet det. Å nei, men skal vi ikke til venstre. Se der, ja, du er lett i ræva. Du, kjenn på trynet. Nei, se på dette. Great ja. Woods Gallery. Dit skal vi og galere oss. Visste du at alle collectibles som vi finner rundt omkring på mappet havner inn i galleriet der? Nei, det visste jeg ikke. Så hvis du skal ha noe å se på i galleriet, så må du finne collectibles. Du må ha på varselblinken din, nødblinken. Nei. Brannstasjon. Yes. Brødstasjon. Det er der Kevin ønsker å jobbe der på brannstasjon. Oh, kirke. Ja. Så her, yes! Sånn! Ja, ja, noe skal du ha på nødblinken din! Kevin, jeg fikk vondt i huet, fordømtes! Kevin! Nei, nå må vi ringe den der vikingmannen igjen, åh! Fy flate! Har du sånn der, har du sånn der, i taket, eller? Du trykker på sånn, nei, så er det sånn! Jeg vet ikke! For da kan du bruke den! Jeg kan vel det! Åh, ja, vi får ringe viking, da! Exit! Rød meg på huet! Fy flate, han skratta, ass! Ja, vi kjenner jo han, så... Tenk på å ripe opp nykjøpte marsjene, ass! Ja, nå skal du kjøre opp hatt, nå! Ja, ja. Jeg tror faktisk det beste hadde vært om jeg hadde beholdt posisjonen hatt en slek som det var i sted, at jeg hadde kjørt. Så her, ja! Du skal sette deg fast! Han ristet på huet, ass! Han var gæren! Og tenkte sikkert bare, fy flate, tenk på det ikke dere
merkelige folk som flytter inn her, tenker jeg. Ja, det tenkte jeg sikkert. Så, du får ikke kjøre så fort nå da, Kevin. Lekeplass, jeg gjør jo ikke det. Huet mitt! Oh. Wow. Du? Vi er sånn, vi. Jeg tror vi skal få han der vikingmannen til å følge deg med. Å fy flate, men at jeg har en telefon til. Vi ser snart. Velkommen tilbake til take nummer to, Kevin fraktemaskinen igjen. Morsom. Det? Det er ikke jeg som har vært mor... Du kjører feil veg! Ja, det... Vent da. Nå setter du den cruisekontrollen din på 65 km i timen, og så kjører du 65. Ja, men skal tydeligvis opp at de 130 må velte 1.3. Jeg skal bare ikke svinge så mye. Fy forlåt, ass. Åh, tenk på i alle år, som en Thor har sagt til Kevin at den kjører for fort. Endelig så får Kevin bevist det Thor sa var sant. Nei. Åh, men jeg kjører i 80 med, da. Pass på vaffelhuset nå, da! Ja, hvorfor det? Det var for at skal ikke ha skadet vaffelhuset, det var god vaffelhåder. Ja, det var det. Åh, fy flate, ass. Det der er prislause greier. Nei. Jo, det er Sverige! Er det mulig? Det er ikke tatt av den nødblinken din, for den må stå på. Han er nesten heimat, vet du. Åh, jeg har så stor kul i huet. Kevin! Med flatan. Sånn, nå kommer han. Åh, vi får prate med han med. Ja, godt da. Take 3. Morsom. Åh, du ble mobba, ass. Ja, er det rart? Han lurte på om du hadde tatt sertifikat på Underfossen, han. Hei! Ja, hvordan visste han det, ja? Åh, oh, fy flate, det der, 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 ass. Er det mulig? Hvorfor skal du inn her, da? Jeg vet ikke! Du kjører feil i dag! Nå... No. Vi skal opp til høna mi. Ja, nå skal du inn, ja, ja, inn her. Åh, oh, nei, nei, jeg kan ikke svinge igjen bremsen først. Brems! Men ja. Hvordan synes du det er med elbil og dårlig bremser nå, da? Dårlig bremser. Nå så inn her. Se der, ja! Jeg vet hvor jeg bor! Nei, ja, det har du ikke visst, tydeligvis. Du har kjørt feil flere ganger i dag, du, da. Skal man opp her med hengeren din? Ja, ja, ja. Men bilen her er sterk som syvhjulen. Ja, den bare vil like støs. Nei, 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 nei. Åh, tenk om dette hadde vært på vintertid. På is og dritt, det går ikke an. Jeg skal vente på at du ikke kommer opp. Jo da, han bygger fart nå. Bygger fart? Jeg ser det! Han gjorde det hvertfall! Åh, vi kommer til å spinne oss fast! Neida, han bygger fart. Sett på sperra, sett på sperra! Han bygger fart, det går fint. Helt det blir til noen marsjonal efter det i revan, også. Ja, vet du. Ingen problem for meg. Dette har vært litt av episode. Ja, tyktig. Jeg har så vondt i magen din, Matte. Kram i magen din. Sånn, ja. Pass på kjørner jeg her, så du blir stående fast. Endelig! Endelig, så er vi hit da. Det kan tykt si. Kjør da, du da. Ja. Det er jo kun jeg som kan kjøre her, så. Jeg er ikke vift med den der. Du kjører? Nei, det kan du ikke, ass. Det kan du vel. Og du skal ned i det her, du, da. Flat, ass. Og det skal bli morsomt å se når Kevin skal fore her med et slags bakkeløp-greia, sier jeg. Du kan ikke se på det, du. Det er Skyworld! Nei, det er hemmelig. Hvor tid kommer denne minuten din, da? Det kommer vel i morgen. I mørgo? Ja. Tror du det kom i dag, jeg? Nei. Gammel nisse, ass. Du sa jo det til meg først i dag. Veldig. Fy flate. Kom! Ja, jeg skulle parkere marsjonen din. Slapp av! Skal levere hengarar. Å, hengarar skal levere rast, ja. Sånn.
Hvor skal du levere denne, da? I hagen min. Det er jo min, da, vet du, en gjøk. Hvorfor skal du levere hengeren, da? Jeg skal levere den hjemme. Plasser, kjøre hjem, ikke levere. Du er rar, ass. Du er rar. Se her, sånn, ja, dette her blir kjempeflott kjøring. Åh, du er så gæren. Nei. Jeg har ryggen oppi der. Hva er det du driver med for noe? Jeg rygger. Rygga i stein! Du kommer ikke til å få plassert bilen din på lading. Oi. Masse plass, jeg da. Sånn. Da skal jeg bort til Tors traktor. I dag har du faktisk brukt mye strøm på den bilen din. Det har jeg faktisk. Så her, ja, sånn, ja, sånn, sånn, sånn. En dag, en vakker dag. Nei, det var slutt. Å, jeg gleder meg til den telefonen, og så når Kevin ringer og sier, bilen min ligger i elva, kom og hjelp meg. Da vil jeg låne bilen av deg en dag, for å si det sånn. Åh, du har stein. Det gjorde du. Han hadde lagt perfekt på min side, vet du. Gæren, ass. Det er buska der, ass. Den skal jeg høyre i sommeren. Hvorfor ikke ta noen når det er vår? Det er ikke lov. Åh, nei. Er det jakt-tid på buskutten? Sånn, ja. Kjør for Guds skyld oppå der. Jeg er jakt-tid på buska, ja. Sånn. Sånn. Ja, men skal jeg nå? Nei, nå vet jeg ikke hva vi skal. Vi har hatt 9 minutter av episoden, da, Kevin. Men jo, hopp inn i bilen igjen. Skal jeg vise deg noe tøft nå? Ja. Bort på her, som jeg så i standen. Jeg driver og ventet for 3. gangen han. Som vi faktisk må se på. Ja, det kan vi gjøre. Sånn. Der. Å, fy flate oss, folkens. Ja, ja. Det ble noe annet enn å brøyte snø, da. Ja, det kan tvilt si. Det er ikke snø, så. Nei. Det er vel her, vel? Det var ikke meningen, det var ikke meningen! Jeg skal bare parkere på siden, er det bare så det er det her? Det er ting ut i vannet, vil jeg se på. Hva er det for noe? Ting ut i vannet? Er ikke det sånn her som du tar opp på? Fisken her? Ja. Ja, det var det. Da kan man reise og se på den i galleriet. Ja! Oi, oi, jeg ble rik jeg da! Å? 504.000. Å, herregud! Herregud. Rygg, det er bil! Jeg hadde motor på, ja, da, hele tiden. Sånn, ja, kjør ut i bekken. Åh, det var moro, ass. Herregud, mye peng. Ja, det var faktisk mye for en fisk. Ja. Altså, fisk så lukter sånn. Æsj. Det er godt. Nei. Æ, jeg ser setet mitt! Åh, her lukter meg, da. Her lukter du deg? Nei! Jeg sa her... Ja, det lukter deg, ja. Ja, ja. Det er sikkert meg sånn stort rundt omkring. Helt sikkert. Jeg huksa da var en eller annen stan i skogen, så fant jeg en diger bjønn. Oi. Pass deg nå da! Gærne snurre, ass. Ja, han var gæren. Ikke jeg. Du flat, ass. Inn her, ja. Åh. Jeg har skrattet så mye i dag at nasen renner, ja. Det har du. Skal vi parkere her på siden av veien, da? Ja, det er jo parkeringslomma her, da. Sånn, ja! Du, kant, kjør til felgen ditt! Nei, bare litt. Jeg ser den! Ser du den? Ja, jeg ser den, ja. Tøft! Så her har jeg Kevin sin kunst. Da er det 1-0 til meg, da, hittil. Raka fisk. Raka fisk. Det er mange, ass. Å, du, dæven, du kan jo finne svinmangen. Ja, vi har masse å drive med, vi. Åh, herregud. Folk vil sikkert se at vi setter i gang at den der berg- og dalbanen nå. Oi, ja, det er det her også, herregud. Og så kan vi bygge båt. Ja. Det er kult. Ja, men det var tøft. Ebb! Ikke det ebb? Jo, jeg hadde ikke på med vernetå i dag, og det var dagen du vært å trø med på tå. Åja. Du skal nå da. Kjører, kjører! Du har feil siden til vegen! Åh, Kevin er gæren! Det var ikke meg nå. Hva er det for noe? Northwest. Her er det noe. Her på mappet her visste du da at man kan produsere papir.
Nei, det visste jeg ikke. Thrift shop. Thrift me, stod det der. Lol. Det her, her bor Ulf og Magda. Nei! Neida. Han flyttet hit da, jo. Nei, det var ikke det, altså. Det er vel. Her var det mange store hus, da. Og du kjørte nesten på han stakkaren som skulle over vegen. Ja, det var egentlig matvarebutikken den ene av byen her, da. Ja, det lurte jeg på, da. Det må jo være svært shoppingcenter. Skal folk tro det? Flavors? Ocean Outfit, faktisk. Smitties. Bakery? Hæ? Bakeriet. Det må jo være mat... Oi, se her, ja! Se her, du, restaurant! Jeg går dalbane. Ja, denne skal vi jo bygge. Ja. Og så lenger frem her, så har du der man kan bygge båt. Ja. Det er i det røde huset bort her, så her kan vi bygge båt og sette opp på sjøen. Jeg tror faktisk vi kan kjøre. Åh, det hadde vært kjempekult da. Ja, faktisk. Kommer ikke inn til den her berg- og dalbanen. Berg- og dalbanen, den vet jeg at når du har bygget den ferdig, så kan du kjøre. Åh, det skal jeg bare gjøre. Men det er kjempemye som skal bygges da. Jeg huksa ikke alt det som måtte inn her, men det er voldsomme mengder. Hva er det her for noe svær R? Ja, roller coaster. Åh. Er det ikke slik skiftnykkel her? Nei, det er sånn der her. Skal vi se da. Berg- og dalbane. Skal jeg lese den opp, eller? Åh, det er du som eier den, ja. Ja. Så du ser den ikke, det er punktet. Ja, les opp, du. Berg- og dalbanen i Silverrun-skogen er et stort prosjekt og kan derfor ikke kjøpes. Du må ha prefabrikerte vegger, metall, gulvfliser, lange planker, trebjelker, stoler, tønner, bøtter, planker, skingler, trappegelender og bord for å fullføre byggen. Lever disse ressursene til berg- og dalbanen for å begynne å bygge den. Husk å ha en tur... Nei, husk å ta en tur når den er ferdig. Det var mye ting. Ja! Jeg vet, det er et kjempeprosjekt. Se her. Det er drevet med deg som bygger her, da. Jeg har lagt naon i vattnet. Nei, men i... alle land. Det er noen skikkelig dårlige byggefolk. Herregud. Du stakk, du, da. Ja. Oi, brakka mi det her, da. Brakka til Kevin. Der hadde ikke jeg gått inn. Jo. Der er matbutikken. Hvor da? På din venstre. Der, der. Farmers Market. Mjølkerulletid. American Made. Pump it up. Pump it up. Det er her, ja det er her. Silver Market. Ja, få den i huet for guds skull. Ah. Ja, nei, men jeg skal tikke litt med. Se oss med snart. Altså, jeg har vært med folk som heter eget på butikken, ass, men han der... jeg så skuggen din! Det tok noen timer, det da! Ja, gå i bilen din! Du dreier meg, ja, ja. Dreier du å sjekke opp henne i kassa? Nei! Hun heter Trine! Åh, hun gjør det! Ja, traktoren min, next stop, for nå er det langt yes. På eftan. Tenk på å være inne på butikken helt til klokka 5. Ja, det, jeg hadde mye å handle, da. Uflat, ass. Ja, da vet du hvor jeg kan reise når jeg skal ha ting, for da slipper jeg reise på butikken, jeg kan reise til deg, ja. Som du kan. Jeg kjøpte hele butikken, jeg. Ja. For mine fiskepeng. Reise opp og kjøp. Jeg tror det sto en collectible. Kan vi reise opp til en Kevin, som kan reide kjøleskåp, ass. Nei. Jo. Jeg handlet en mat utenfor i kveld. Nå, ja. Tenk på å ha knappegiring i bilen sin. Ikke tenk på det. Er du på hva som er innover der? Det er bru, jo! Sånn, ja! Ta nå for guds skyld, brukar du. Åja, slapp på gassen nå da, for ellers så hopper du. Hopper ikke jeg? Jo, hva du gjorde i sted? Sånn, ja! Passa at nummer to det her, vet du. Ja, du har ikke fått sidelengsmøkk på ruta igjen nå, da. Heldigvis. Takk skal du ha. Vær så god. Au!
Gikk på alle gafferen. Ja, kom og skal inn. Vi kan gjerne stikke til meg, vi. Ok. Så skal jeg ordne hjortefilet. Fjortefilet? Nei, hjortefilet. Du sa fjortefilet. Hæ? Jonderen min! Jeg har ikke rørt jonderen din! Jeg så at jeg jukka på han. Nei! Nå må du på syn, Sam. Hjelp! Hva gjør du nå, da? Ganglet i veggen. La la la. Æææ! Du vil ikke drive og touch løddet mitt. Han er gær. Det er jo helt klart å kjøre forbi. Fy flate for en jævla tulling du er til å kjøre bil! Nei, jeg hopp ut av traktoren mitt! Nei, men! Det så jeg da! Åh, hadde traktoren min reist hjelva der, da hadde jeg gått her! Åh, tenk om han gjorde det! Åh! Om jeg la den, tror jeg, herregud! Åh, jeg ser ingenting, jeg har tårer i augen! Oi! Åh! Skal vi se da! Gjerne vegen til Kevin, ass. Så. Nei! Hæ? Jeg skal parkere. Ja, parkere. Kom, nå skal vi ta noe hjortefilet. Fjortefilet, som du sa. Nei, slutt å si det! Hva så pip her? Han lader. Forbaska bråk. Bråk? Ja, pjup. Tenk på å høre på dette her! Hører til med strømmen. Du, kan du lage fjortefilien din? Ja, fint da. Du! Ja. Biuten din har våknet. Se der, ja. Det flyr greit mot huset da, ja. Skuffen opp døra. Kevin, ikke du? La ta døra. Kan du slippe deg inn? Nei. Åh, Kevin ringer meg klokka 4 i natt. Han er støkket omtrent spent i her, da. Ja, det kan du si. Åh, gærning, ass. Fy flate, så mye rart! Det var den epidosa. Ja, det var den episoden, for å si det sånn. Det var en pangstart på nyår. Ja, det kan du si. Åh, den pipinga! Trykk på R. Åh, det var gutt. Jeg måtte betale peng! Døra mi! Kom ikke, jeg måtte betale for å lade bildet i det. 40 kroner! Ah, lol. 40 dollar? Nei, det står kroner. Åh, ja. Ja, nei, men da skal vi veta mat, og så får vi se hvordan denne kvelden ender, og så får vi se hvordan det skjer neste gang, da. Da kommer disse hønene uten oss, og da havner vi borti her igjen. Det gjør vi. Så da skal vi se, da, om man har klart å velte bilen sin, om man klarer å velte kubotaen sin, og så håper jeg at graset mitt snart kan klippes, så jeg kan begynne å forberede til å få kjul. Ja, og jeg håper folk har hatt både fin jul og fint nyttår. Ja, håper det blir et fint nyttår, hvertfall. Oi, ja, det håper jeg jo. Oi! Det er ikke du tok frem i hånden din som var rosa. Den der her. Jeg ikke driver og sprut lakk inne. Nei, nå er det en mat du kan legge på, alt jeg får si. Ja. Nei, men Kevin, si farvel. Farvel, ha det bra. Yes, frem til neste gang, si takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.